Nå er det endelig på tide at jeg kommer tilbake her med litt Sims-innhold igjen. Mange av dere har spurt langt om lenge etter det, og jeg kan endelig si at jeg prøver faktisk nå å gjøre det. Så, gjerne lik denne videoen her. Hvis du er gira på å ha mer Sims-innhold, så kan det motivere meg til å fortsette å lage disse videoene her. Men i dag er jeg veldig, veldig gira, fordi jeg skal vise dere min current save-file, egentlig. Denne familien her har gjenskapt Sims-kleden min, så jeg er skikkelig, skikkelig gira over å vise de til dere. Og så tenker jeg om jeg skal spille litt, og forhåpentligvis så liker dere denne familien her like mye som jeg er gira på å spille. Altså, jeg vil nesten ikke kalle dette en let's play engang, fordi jeg vil seriøst bare spille Sims, og jeg vil at dere skal være med meg og spille Sims. Det er det det er til nå. Jeg vet ikke om det kommer episoder, eller om dette her er en serie som jeg skal streame, eller om jeg bare setter meg ned og spiller lange etapper, og så klipper jeg det sammen til noe som dere kan se på. Jeg vet fortsatt ikke helt, så gjerne kom med innspill på hva dere vil ha. Men jeg skal i hvert fall nå i første omgang vise dere hva jeg har lagd, og så får vi se hva det blir ut av det. Jeg har ikke lagd denne gården her selv. Jeg kan legge ned et bilde av Origin-brukeren til de som har lagd huset. Det jeg har gjort, som jeg alltid pleier å gjøre, er å ommøblere huset, og jeg kommer ikke til å reuploade huset på galleriet. Jeg synes det er litt disrespectful på vegne av de som har lagd huset, så det kommer jeg ikke til å gjøre. Her er huset mitt. Jeg kødde ikke engang når jeg ser at jeg brukte hele kvelden min i går på å møblerer det, og jeg er så fornøyd. Dette er vanligvis ikke en stil jeg går for. Jeg pleier egentlig å ha en mye mer moderne stil. Eller mer sånn, ja, moderne, jeg vil kalle det det. Men jeg har faktisk prøvd å gjøre det sånn bonderomantisk på en måte. At jeg ikke velger de møblene jeg vanligvis pleier å gå for. Og heller valgt en stil som er som klær husstanden og klær plassen vi bor. Og jeg har egentlig bare lyst til at dere skal være med meg på det vi har tenkt å gjøre her. Jeg har lyst til å være med, at dere skal være med når jeg får meg hund, når vi får oss kids, alle de tingene her. Jeg er helt forelsket i dette kjøkkenet. Jeg synes det er så koselig. Og her er simmene våre som spiser frokost akkurat nå. Det her, jeg har seriøst ikke spilt med denne husstanden i det hele tatt, så det dere ser nå, det er mitt første inntrykk av husstanden også. Så jeg håper bare at dette her går bra. Møt Ina og Dennis. Det her er starter-simmene mine. Men det kommer snart ut en ny expansion pack som heter Simmer i samliv eller noe sånt. Som jeg gleder meg helt sykt mye til, som kommer til å forandre familiedynamikken i spillet helt sykt. Så jeg har egentlig lyst til at dette skal være familien jeg kanskje tester den pakken ut med. Og jeg synes ikke det er et mer perfekt tidspunkt å starte dette på enn at det er høst, og trærne begynner å bli oransje, og bladene faller ned på bakken. Og snart er det på tide å rake i hagen. Men det er fortsatt fint vær, og jeg hører jo oppriktig at fuglene kvitter i bakgrunnen mens jeg spiller. Det er så koselig. Og disse her er så klart kjærester, og de har kjøpt denne gården her sammen. Det her er ikke en sånn serie hvor jeg planlegger hva som skal skje. At jeg har laget masse drama på forhånd, at jeg liksom jeg vil bare at vi skal bygge historien mens vi går, fordi jeg har lyst til å bare senke skuldrene mine bittelitt, sånn at jeg i hvert fall legger ut noe, i stedet for å liksom planlegge ting alt for mye, og så ender det opp med at jeg liksom ikke synes det er bra nok, og ikke kommer til å legge det ut uansett, for det er det jeg har en tendens å gjøre. Så hvis dere har noen forslag til hva vi skal gjøre, så er det bare til å kjøre på. Så skal vi gjøre dette her sammen, rett og slett. La meg bare få simmene mine til å kle på seg og starte dagen, egentlig. De har ikke jobber, de har ikke dyr, de har ingenting. Så jeg starter faktisk helt på blanke ark. Dere kan få lov til å ta en titt på simmene med, egentlig. Dette er
gården og huset og alt, egentlig. Åh! Hei, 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 hei! Ikke gå for meg! Se på de! Åh, nyforelsket og unge. Og hele verden venter på de. Hele denne gården venter på de. Men jeg føler jo helt klart at vi burde komme i gang med et eller annet å gjøre ute, fordi vi kan jo ikke ha en gård uten gårdsdrift, tenker nå jeg. Jeg vil ikke at disse her folkene her skal ha vanlige jobber. Jeg vil liksom at gården skal være jobben. Det er i hvert fall det jeg har tenkt til nå. Om de har en deltidsjobb eller noe, det får jeg se litt på, men planen er egentlig at de skal leve av høner og planter og liksom alt det. Jeg vil i hvert fall ha høner. Det er en ting jeg er sikker på at jeg vil ha. Å, se på det! Det er så sykt koselig! Jeg har så vidt spilt dette spillet. Jeg har en tendens når det kommer nye spill ut, at jeg liksom starter å spille de, og så kommer jeg liksom ikke så langt før jeg på en måte går tilbake til mitt vanlige simspill. Åh, skal vi ha et lite blått hønsehus? Så sinnssykt koselig. Men dette spillet her kom jo ut for drit lenge siden. Sånn helt seriøst, skjerpings til meg. Og så tenker jeg at dette kanskje kan være plassen hvor vi dyrker ting. Så det kan være plantestasjonen vår, så kan vi sette i gang med det. En insektsfarm. Her kanskje. En sykkel! Vi må ha en sykkel, folkens! Og så vil jeg ha en bieboks. Det synes jeg også er ekstremt koselig. Forhåpentligvis kan biene hjelpe til med the plants. Så langt så kan kanskje dette her være en start, og så kan vi oppgradere til og kanskje få en ku eller en lama eller noe sånn senere. Det er veldig, veldig hyggelig. Det er veldig, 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 veldig hyggelig. Ok, la oss bare starte. Hva om jeg får Dennis her til å lage en skulptur? Og så kan vår kjære girly girl. Jeg har litt lyst at jeg lager et antrekk til hun som er litt sånn jobb i hagen antrekk. Så dette her er Ine Maria. Hun har ikke et etternavn. Jeg synes alltid det er så sykt vanskelig å finne etternavn og sånn i Sims og navn generelt. Så det er liksom Dennis som heter Ludvig. Eller skal han hette Dennis? Nå ble jeg litt sånn, kanskje de kan hette Henrik Myhre. Det er det det blir i nå. Det jeg egentlig skulle gjøre, det var å fikse noe til henne her. Noe sånn, liksom. Fordi jeg synes det er sinnssykt koselig å ha en sånn en hatt på seg. Åh! Nå var hun søt. Nå var hun skikkelig søt. Dette her blir rett og slett antrekket som hun har på seg når hun er ute i hagen. Så søt hun ble nå. Han her også burde egentlig ha et sånn type antrekk, men han kan ta på seg dette her inntil videre. Og så kan han lage en hesteskulptur. Åh, altså disse her folkene her, de har stil liksom, det er ikke det jeg sier. Men jeg vil bare ikke at de skal være liksom så hippe og kule. Men la oss kjøpe noen høns. Vi må ha 3 høner og en brun hane. Ja, vi starter med dette. Hvor er de? Kom ut, lille hønene! Å, jeg ble veldig glad, dette. Der er de! Jeg har veldig lyst til å oppkalle disse hønene etter dere. Så gjerne skriv en kommentar i kommentarfeltet, så kommer jeg til å oppkalle noen av disse hønene etter dere. Det synes jeg er veldig koselig. Se på den hanen vår! Han er jo, hold det på seg, han er jo rundbrenneren her. Og så kan jeg
handlinger, er det noe jeg kan gjøre? Spre mat, samle egg, ok. Og så vil jeg ha biller, eller larver, eller sirisser. Kanskje sirisser, men det er jo ekkelt uansett. Hva er det man bruker den her til nå igjen? Det, liksom, det husker jeg ikke helt. Åja, biobremsel. Hva skal jeg med det? Ok, samme det. Og så var det disse her. Dyrk forhold til bier. Skift til bier. Ja, jeg må dyrke forhold til biene. Jeg burde egentlig endre ambisjonen vår til... ja, jeg burde bli bygdas beskytter egentlig til å starte med. Åja, han er det. Han er også det. Ja, samme det. Han kan... hva kan han ha som ambisjon da? Er han en skaper? Ja, ok. Han her kan bruke insektene faktisk. Ja, men da blir han mesterskaper. Det kan vi egentlig ta oss av senere. Jeg vet liksom ikke helt hva det er. Men hun her, jeg vil at hun her skal være biedama. Spillet mitt er bugga, så jeg kan faktisk ikke åpne pakkene. Det var drittirriterende! Kødder du? Men jeg kan i hvert fall dyrke forhold til biene mine. Jeg må ikke fikse spillet mitt. Yay! Åh, det var koselig! Dette her gjør meg veldig, veldig glad. Bien er lik, så det er i hvert fall et godt tegn. Lagde du egentlig en skulptur? Den kan du selge for 20 millioner. Vi kommer jo ikke til å bli rike hvis vi fortsetter dette tempoet her. Egentlig. Så jeg tror egentlig at eggene og plantene er liksom det vi må få gang på. Fordi kan jeg drive og selge dette her etter hvert? Æsj, de er sykt ekle! Kan jeg dra på sykkeltur? Sykle? Hun har rosa hjelm! Det her er det som er litt kjipt med at Sims ikke er open world. Det er rett og slett at hvor skal jeg sykle egentlig? Det er liksom bare rundt forbi nabolaget. Men det er fortsatt koselig da. Se på hun koser seg. Og jeg gleder meg jo sykt mye til det nye spillet kommer ut, og at vi kan utforske det. Vi trenger liksom de små detaljene på en måte, som gjør at det er gøy. Å spille med familier, og liksom bare sånne små ting som jeg husker liksom med Sims 3 og Sims 2, som jeg føler Sims 4 ikke er så gode på. Du sykler rett inn, du. Nå! Åpne frøpakke! Jeg vet ikke hva simmet mitt loka med der, men den ville tydeligvis ikke... Ah, vann. Se på han som hjelper oss da! Henrik! Hjelpemannen! Ja, hjelpemannen. Så snill du er. Åh, se på de her! You're gonna make a living out of this. De koser seg. Åh, de koser seg! Dere er så søte, jeg elsker dere. Jeg blir så glad når simene mine, når jeg føler at riktig at de har god relasjon, og at det er litt sånn koselig. Hønseapokalypse! Fordi, åh ja! Jeg kan klappe dem og sosialisere med dem, så blir de lykkeligere og gir meg mer egg og sånn, tror jeg. Helt på ekta. Åh, han klemmer den og klapper den. Det er dritkoselig. Det er viktig at hanen vår er lykkelig. Så da kan han gi oss babyer. Åh! Så sykt koselig! Det er dritkoselig, faktisk. Tenk å være så søt. Biene, de lager så morsom lyd. Kan han også dyrke forhold til biene, så blir det god stemning. Jeg håper ikke han blir stukken nå. Det er alltid like spennende. Åh, så flink du er! Åh, han ble stukket, tror jeg. Åh nei, oppsi. Sånn, og så skal du vanne denne lille hagen din som du har dyrket. Dette var så kjekt! Jeg ble veldig fornøyd med meg selv når jeg klarer å lage en simstemning som oppriktig bare gjør meg glad.
Og jeg er veldig fornøyd med huset, jeg er veldig fornøyd med liksom hele stemningen egentlig. Jeg synes det er veldig, veldig koselig. Spørsmålet er jo bare om, altså sånn, klarer vi å tjene nok penger på dette? Det blir jo spørsmålet som vi må stille oss selv etter hvert. Og gjerne kom med tips i kommentarfeltet hvis dere har noen tips til hvordan jeg kan tjene penger på dette. Og mest penger og sånn alt det der. Åh, se, vi har en liten hage, vi har høner, vi har en hane. Nå er ting faktisk på stell. Og da kan vi ta og så begynne på et stort klassisk maleri. Og så kan vår kjæreste Henrik, han kan begynne å lage litt mat. Altså dette kjøkkenet her er så ekstremt koselig. Han kan lage en porsjon med makaroni og ost. Litt kjedelig middag egentlig, men det går fint. Det var egentlig ikke det jeg skulle trykke på, tror jeg. Dette gjør meg veldig glad. Og vi står og maler. Tenk når vi liksom får dyr og hund. Nei! Hallo? Hei, lille venn. Skal du inn? Han ville inn, han. Han ble så glad. Kan vi snakke litt med han? Hallo? Lek med. Åh, så søt! Åh, jeg må forresten ha en støvsuger. Nå har jeg kjøpt et sånt spill som gjør at jeg må ha støvsuger huset. Det der gir meg litt det ikke, egentlig. Kanskje man ikke skal gjøre mer av det. Men du må sende han hjem igjen. Han måtte hjem til hanene sine. De savner han. Jeg tror jeg må til... Jeg tror liksom etter hvert at jeg må ha... Jeg elsker han! Åh, jeg gleder meg så mye til å gi han et navn. Det er drit koselig! Åh, jeg er så glad for at jeg endte opp med å ville ha en gård i Sims. Hvorfor har jeg ikke gjort dette mer? Det er jo drit koselig! Jeg husker jeg ble så sykt glad når dette spillet kom ut, og alt jeg hadde lyst til å gjøre med det. Og så har jeg liksom ikke klart, og jeg har ikke hatt så mye Sims-stemning, egentlig, det siste året. Så... Jeg ble dritglad av han! Åh, dette her er liksom så sykt typisk meg, at jeg bare kan stå og bli sene og stirre på den dumme hanen. Nå må han hjem! Og så håper jeg at de andre hønsene blir der, og ikke at de stikker av og sånn. Det hadde gjort, jeg hadde blitt veldig lei meg da. Åh, tenk når vi liksom får kids, og så blir de tenåringer, og så kan vi ha et fest inn i denne, dette går i denne her. Man kan ha fest i loven. Oi, er det en oppetasje også? Ja, det er det! Her kan vi jo etter hvert få et rom. Hvis vi vil at tenåringen vår skal liksom ha litt fred, så kan de ha en loftstue eller noe. Åh, så koselig! Det gleder jeg meg til. Fikk du også litt mat i deg, eller? Ja da. Og så kan du legge vekk dette her og rydde opp etter deg. Det hadde vært bra. Vi kan strikke. Det jeg egentlig har mest lyst til å gjøre er at jeg vil at Henrik og Ina skal gå på en liten date for å feire at de har kjøpt seg gård sammen. Og at de er forelsket, og at det er god stemning. Det her er jo sånne ting jeg kan gjøre mye av. Jeg har jo plass til å gjøre alt jeg vil. Fordi jeg har denne her. Altså, jeg har jo masse plass til å lage ting. Så alle sånne type ting som dette her skal jeg få lov å kose meg med. Det er så mange ting jeg liksom aldri har utforsket før, som jeg liksom har så sykt lyst til å gjøre i Sims-spillet mitt. De trenger ikke å stå her. I veien for meg. Sånn, og så kan jeg ha en blomsterstasjon her. Jeg bruker mye penger på dette nå, men det går fint. Og så vil jeg ha superstash, strikkekurv. Så kan jeg lære meg å strikke i tillegg. Det er koselig. Var det noe mer da? Broderi! Kan jeg drive med broderi?
Nei, men så koselig! Åh, se! Nå har jeg gjort masse gøye ting til deg. Jeg har gitt deg masse aktiviteter. Du kan strikke og broderere alle de tingene der som du liker å gjøre så godt. Yay! Dette gjør meg glad. Jeg føler liksom at nå er jeg... Dette er veldig bra. Oi! Ble jo ferdig allerede. Nå kan jo hun selge det. Altså, jeg tjener jo masse penger allerede. Yay! Jeg håper ikke det var han som fikk berømmelsesferdigheter nå. Det hadde jo vært litt lame. Ser jeg til og med masse hønestatuer her. Jeg synes de som har laget dette her huset her virkelig har gjort en veldig, veldig bra jobb. Jeg kan begynne å rake! Jeg kan rake løv! Yay! Så koselig! Yay! Så glad blir jeg for å rake løv. Ok, la meg ta med meg disse her sjekkassene på en liten tur ut. Jeg vil at de skal punte seg litt, og så kan de ta på seg noe fint før det blir alt for kaldt. For det er jo snart vinter også, eller ikke snart vinter, men det blir jo vinter også etter hvert. Så det, nå som det enda fortsatt er litt varmt, så kan de ha på seg noe koselig, og så kan de gå på en liten date! Yay! Gå på en date! La meg ta de ut et sted. Dette er jo lokalbyen som vi bor i. Dette her er jo liksom sentrum. Se så fint og høstete det her. Nå var det litt mørkt bare. Men veldig fint og høstete. Er det her en mulighet for å... Vi kan vasse. Åja, her kan vi bade! Kanskje vi kan bade? Kanskje vi skal avslutte dagen med et bad? Så koselig! Men la flørteduene ta oss og... han har ikke fridd. Han har ikke fridd ennå. Det er så koselig. Jeg må gi dem kamera, sånn at de kan ta bilder og sånn. Det er koselig å henge opp i huset. Ja, ta på deg et bedre antrekk, du. Mister mann. Se på de! Så søte! Koselig! De er så søte. Jeg elsker de. Jeg liker når jeg... Altså, sånn... Tingen er at jeg er veldig, veldig sånn, når jeg må bli glad i simmene mine for å kunne spille med dem, og det tar liksom ganske mye tid for meg å være liksom fornøyd med en familie, eller med simmene mine, så når jeg først liksom har en familie som jeg er glad i, som jeg liker, som jeg viber med, og i hvert fall når jeg føler at de jeg har lyst til at skal være sammen, har en kjemi. Dette er kanskje liksom sykt sprøtt, og bare, ja, det her er liksom, Sims er livet mitt. Jeg kan ikke engang. Hvorfor er det bjørner her? Er det, ja, men det er bjørnaften. Så sykt typisk. La meg bestille en drink til gruppa mi. Bygg brygg. Vi kjører den med. Så forelsker de her. De gjør meg så glad. Yay. Gå inn i baren, bestill dere noe å drikke, kos dere, slå dere ned. Er det noe... her oppe er det musikk, ja. Peis, og her kan de kose seg. Men jeg vil jo ikke at dere skal sitte der. Kanskje de kan sette seg ut, det er fortsatt ikke veldig sånn kjølig. Dere skal se det! Hallo! Jeg blir så glad. Koselig. Hvorfor kommer den bjørnen? Jeg vil ikke snakke med den bjørnen. Du ødelegger daten vår. Skal vi bli sinte på han? Gå vekk. Nei! Jeg vil ikke ha deg her. Jeg skal gjøre den en frekking interaksjon. For jeg skal være sånn, hvorfor setter du deg bare ned med oss og lager dårlig stemning? Ser du ikke at vi har en date? Kan du gå vekk? Det er han her! Hans Jakobsen heter han. Gå vekk! Ha det! Ja, nå går han. Tenkte meg det, du bjørn. Du slår meg som en vennlig type. Hvis du vil hjelpe, så kan jeg fortelle deg hvis jeg her ofte trenger hjelp. Åja! Innbyggerne i byen trenger hjelp! Men jeg kan selvfølgelig... Skjønner så, det er ikke så søt jeg. Jeg begynner å redde meg.
ta bilde med. Jeg skal selvfølgelig ta et bilde for å tilminnegjøre denne søte daten. Klokka er 11:30 allerede. Tiden går så fort i koselig selskap. Ja, fint bilde. Som jeg kan henge opp et eller annet sted. Sånn. Åh! Men jeg vil at hun skal kjusse han. Åh! Åh, de er så fine! Se på hun, se så grønne øyne hun har. Jeg vil at de skal bade. Så de kan gå hit sammen. Takk for meg, takk for øl, takk for drikke og takk for alt det der. De vil ikke være her lenger, fordi det er så uhyggelig stemning. Åh, der er Kim! Det er hun som har nabogården. Er de her nå? Ja, kosi, kosi, kosi. Da skal jeg gå ut og bade. Kanskje jeg skal nakenbade? Yay! Bad naken. Eller kanskje ikke. Det kommer da. Det er så sinnssykt irriterende når de har masse sånn blurry rundt seg. Men de kan svømme rundt sammen. Det er koselig å ta et spontant bad. Yay! Tenk at endelig så kan vi spille... Nei, så kan vi... Endelig kan vi holde på å si bade i Sims. Det var jo en tid det ikke gikk an. Kan de splasje litt på hverandre? Åh! Det ser jo egentlig ut som de bader nakne. Åh, så søte de er! Jeg later som at de nakenbader, for det er så mye gøyere. Send et slengkyss. Kan jeg gjøre det her i vannet? Åh. Se på de. Ok, men nå er klokka kjempemasse, så jeg tenker at de skal komme seg hjem. Komme seg hjem. Ja, han er drittrøtt, stakker. Åh, de er hjemme igjen. Stakkars mine simmer som er så trøtte. De er litt sultne også. De skulle egentlig... Jeg ville egentlig at de skulle spise. Men... det endte de opp med å ikke gjøre. Åja, hun skal sykle... Hvor du skal? Skal du sykle inn i huset ditt? Ja, kjør på! Hadde gjort det samme med meg og deg. Det er bra. Skal du parkere den der? Please, ikke parkere den der. Ja, takk. Henrik skal bare pusse tennene sine på badet. Kom deg i seng. Og jeg vet at jeg har hundeseng og sånn her, fordi planen er å få hunder og sånn etter hvert. Men jeg har bare ikke kommet så langt ennå, åpenbart, fordi jeg har begynt å spille nå. Men jeg har veldig, veldig, veldig lyst på hunder og katter og alt det. Ina ville bare ta seg et bad før hun la seg. Hun var litt skitten etter å ha badet. Og så er hun veldig, veldig trøtt, så hun kan ta og puste hendene sine etterpå, hun også. Og gå og legge seg etterpå. Klokka er 4 på natta! Ok, nå er du ferdig å bade. Du trenger ikke bli så rein. Det går fint, liksom. Du skulle ha satt på deg pyjamas, men det er greit. Leggetid!